Yes, god søndag alle sammen. Jeg befinner meg nå i en kiosk, ærverdig kiosk Rørvik, som heter Firkløveren. For jeg skal teste bubble tea, det vil si jeg har allerede bestilt det og fått det. Jeg har med min datter i dag. De vil ikke at vi skal filme inne, det respekterer vi. Men jeg skal altså teste, jeg har aldri smakt bubble tea før. Jeg vet knappt hva det er. Er det noe sånn, jeg tror jeg har fått med at det er tapioca. Så det jeg har bestilt, ja, det er bilen min. Det er litchi tea. Og så ba jeg egentlig han velge selv. Det ble annet, så tok han lytsjeperler og mango og noe blanding. Jeg tok også med denne baguette-herligheten her, som er banh mi, vietnamesisk baguette. Baguetten kommer fra franskmennene som hadde styret i landet der. Vietnameserne gjorde det sin egen med å tilføye svinkjøtt og typisk kimchi, altså vil si sylta og fermenterte grønnsaker. Men vi får prøve dette her da, så ser vi hvordan det her er. Det er jo fugler her. Det ser ut som det passer veldig godt her. Så får vi smake da. Oi. Litchi, som er kanskje min favorittsmak om dagen. Trender veldig. Veldig kraftig og god smak av dette her. Det var utrolig forfriskende. Kaldt og deilig, men også fortsatt den sterke teen. Jeg tok uten melk. Da ble det vist mer smak, og det kan jeg virkelig anbefale, for det har fått min gane. Og disse perlene, når du tygger på dem, så eksploderer i munnen. Masse smak, vet du, at dette var et kjøtt. Utrolig nydelig. Jeg synes dette var utrolig godt. Jeg skjønner hypen. Absolutt, dette var veldig forfriskende. Veldig glad for at vi har her i Larvik. Vi hadde en til. De har vært stengt en stund. Mye koronagreier. Så Firkløveren, altså det som er her fra, dere vet veldig godt hvor det er. Dere andre får søke det opp. Dette var... rett og slett utrolig godt. Det er noe jeg kunne tenke meg å lage hjemme også. Men vi skal også prøve denne baguetten. For jeg kjenner godt til banh mi, men jeg har ikke smakt en autentisk en. Nå er den her sånn. Skal filme hvordan det skal bli sånn. Her ser dere sånn. Her er det forskjellige grønnsaker og kjøtt. Vi gir det her smak. Utrolig kraftig og god smak i svinekjøttet, baguetten. Altså, topp, det kan ikke bli bedre enn det her også. Ja, da er jeg kommet hjem, og da var det gøy om kona også prøvde. Først banh mi. Nå er det godt det. Kraftig god smak. Det var jo... Det virker som jeg brukte svinekjøtt, eller det virker, jeg bestilte jo mer svinekjøtt, det var del i kylling. Jeg tok svinekjøtt, for jeg vet at det er det originale, og den er da marinert. Jeg synes den der var helt skjønt nydelig. Der har vi en liten lunsjfavoritt. Så, ja, du skal prøve bubble tea. Jeg tok med lytsjete. Jeg vet du også er som meg, veldig spent på det, eller glad i lytsjesmaken. Så, og så er det da, det er blant lytsjekuler, det er mangokuler. Og det er en blanding. Jeg synes det var deilig hvordan på en måte de har klart å... Altså, de har fått den... Det er fruktig. Det er greit, men det er også at de har fortsatt bevart te-aspektet i det. Ja, den er sterk. Den er sterk, og det. Hva søt den er hjertet på. Ja. Nei, men da har vi grinejente, og... Den var veldig god. Du er som en, vi er som en vei, Firkløveren, leverte. De leverte, og... Det er en ny favoritt, det her, tror jeg. Ja. Det var veldig god. Nei, jeg synes det var supergodt, jeg også. Tusen takk for at jeg ble hyggelig tatt imot, og jeg skjønner at det er ikke alle som har filmet inn i kiosken. Det er litt sånn YouTube, ja. Men det var i hvert fall fantastisk, og prisen var... Jeg vet ikke, jeg forstår det. Den der baguetten var 60, vanlig. Den var også 60. Det var ikke så gærent det. Nei, du kunne også få stor enn for 80. Jeg vet ikke hvor stor den var, men neste gang så tror jeg det blir stor. Det var veldig godt. Uansett. Tusen takk for oss. Nå skal vi legge litt barn formiddagsur.